Hei og god morgen. Det villeste jeg noensinne har opplevd, det sa Morten etter sin første fødsel. Intenst, utrolig nydelig, sa Norges største treningsblogger Funky Gine, da hun 18. juli ble mamma for tredje gang. Oi. Det lille nurket som sitter her og raper, sa ikke stort da heller, men han vil nok tidsnok merke at han født inn i en familie litt utenom det vanlige, nemlig Funky-klanen. God morgen, Jørgine, og god morgen, Morten. God morgen. Gratulerer. Takk. Og god morgen til lille Milano Lu, som nå er 9 uker gammel. Riktig. Hvordan går det? Det går bra. Det er hektisk. Vi jobber begge to og prøver å trene litt. Og ja, to andre som også vil ha oppmerksomhet, så det er mye å gjøre. Ja, det er mye å gjøre. Men du, det var godt å få, på tross av det da, denne lille tassen, eller skal jeg si middels lille tassen, ut av magen din på overtid. Han kom sent, men var jo helt ferdig når han kom. Han var veldig ferdig når han kom ut. Han var en stor baby og fortsatte å vokse siden. Og du, Morten, var med på dette for første gang. Du visste kanskje at du var blitt sammen med en superdame, men hvordan var det for deg å være til stede på fødestua? Først og fremst så var jeg veldig imponert. Det var en stor opplevelse å være med på. Og når jeg ser sånn tilbake på det nå, så er jeg bare veldig stolt av Jørgine etter alt det jeg har vært igjennom. Men kunne du liksom bidra med noe, følte du, der du sto? Ja, det var liksom skjer det under en fødsel, så det var liksom flytting frem og tilbake og satt opp på en sånn bosoball og litt sånn. Så jeg følte jeg var litt på jobb da. Jeg rett nesten ikke å ta inn alt det emosjonelle før jeg faktisk var ute. Ja. Og så kom han ut og var fiks ferdig. Stor gutt på 51 centimeter og 4-4. 4-4. Mm. Og få han i armene da. Kom tårene da, eller? Ja, og det er jo helt, helt fantastisk. Og det er jo surrealistisk å på en måte ha gått i 9 måneder og bare kjent at han er der, og så plutselig ligger han på brystet. Mm. Så selv om jeg har vært igjennom det 2 ganger før, så var det liksom, det var like vilt nå at plutselig hadde vi en baby til, liksom. Ja. Mm. Men får man liksom noen rutine, føler du det, på selve fødingen? Nei, absolutt ikke. Dette var så annerledes enn de 2 andre gangene, at det var helt nytt nå også. Ja. Det var fryktelig mye vondere enn det har vært de 2 siste gangene. Så det ble en annen opplevelse denne gangen. Ja. Hvor lang var fødselen da? Ja, det gikk relativt fort. Begynte vel med rie 1:30, og så var han født 5. Og det var veldig mange som fulgte med og heiet, og så har det gått nå 9 uker, og du er, som du sier, i full gang med treningen. Det er jo jobben din. Mm. Levebrød, Morten, han spiller jo fortsatt fotball. Tjener penger på det. Men det handler om trening, og andre ville kanskje tenkt at det er greit å vente litt etter en fødsel. Altså, noen vil jo vente i 6 uker, fordi det er det som sånn, tradisjonelt sett har vært anbefalt. Men det er jo ikke sagt at man skal holde seg i ro i 6 uker. Men man skal ta det piano med visse øvelser og visse bevegelser, og det har jeg også gjort. Men jeg var ivrig etter å begynne å bevege meg igjen, og føle på den bevegelsesfriheten man har uten svær mage. Fordi det ble jo lagt litt merke til underveis. Du virket ikke sånn helt overekstatisk over å få stor mage, miste formen på en måte. Og så så jeg en YouTube-video, Jørgine, der du, på tross av at du ser helt rå ut nå, var litt misfornøyd med det du så i speilet. Nei, altså det er jo, som jeg sa til i sted, det høres ut som jeg er ekstremt kroppsfiksert. Først er jeg misfornøyd under svangerskapet, og så er jeg misfornøyd etterpå. Men det handler på en måte ikke om at jeg går rundt og er trist og lei og på en måte føler på alle disse tingene hele tiden, men det snakker om at jeg har et ønske om å være åpen om det, fordi jeg tenker at mange kan relatere seg til det. Og det får jeg tilbakemelding på at det gjør folk også. Så dette å på en måte ta seg selv i nakkeskinnet litt innimellom og si at du, nå vær fornøyd med det som er her og nå,
Det tror jeg er viktig. Mm. For ærlighet er liksom ditt varemerke, det vet alle som følger deg på sosiale medier. Og du er også opptatt av å liksom si at det er ikke sånn helt... det er liksom ikke sånn at barnet er ute, og så er kropp og alt helt på stell. Man har... Absolutt ikke. Det skjer ting med kroppen, som jeg tror mange synes det er befriende å høre deg snakke om. For eksempel blødninger, for eksempel... vondt i puppene, ikke sant? Sånne type ting. Kan prøve å... Hvorfor tenker du... Ja, her er det bare å bjude på. Nei, jeg tenker at det er viktig når jeg først bestemmer meg for å dele svangerskapsreisen min, at jeg ikke bare snakker om de fantastiske tingene ved svangerskap, men også at det er kjempevondt å ha melkespreng, der er blødning etter en fødsel, magen går... Ikke så fort inn som man kanskje har lyst. Så det å på en måte vise alle eventualiteter som kan skje etter den fødselen, det tenker jeg er viktig. Og du, Morten, du har sikkert en ganske bratt læringskurve, selv om du har vært en innmari fin far for de to store. Mm. For Milano Lu er jo liksom din første sønn, da. Ja, jeg møtte jo ikke Sokrat før han var 2 år, så jeg har skiftet en bleie på han tidligere. Så det har vært litt å vende seg til, men Jørgine har jo masse erfaring fra det, så jeg har jo hun å lene meg på som kan det meste. Men du, apropos de to eldste, Sokrates og Filippa, dere har barn nå fra 0 til 9 år, ikke sant? Og det å komme inn i denne gjengen, Morten, og som vi ser fra bildene i hvert fall, ta hele gjengen med storm. Hvordan har det vært for deg denne tida, disse årene i Funky-klanen? Nei, det har vært en fantastisk reise for meg. Jeg føler nesten at jeg har funnet meg selv litt. For jeg ble jo ikke bare forelsket på en måte i Jørgine. Det var jo en hel pakke der som jeg falt for. Og se han nå med de to andre er jo noe som varmer pappa hjertet mitt veldig. Mm. Han ble jo på en måte eller det som knyttet alle sammen. Da. Ja. Alle er slekt med blodslekt med Milano. Og vi har på en måte alle kjent han like lenge, så han blir en sånn lim i familien nesten. Men du, dette vet jeg jo litt om selv. Hvordan det er at en, hva skal jeg si, ny mann kommer inn og blir en så integrert del av familien, som så naturlig tar sin plass i forhold til de to eldste barna. Hvordan har det vært for deg å se det? Nei, så det har ikke bare vært enkelt. Der har jo på en måte, vi har måttet vende oss til det alle sammen, og det at han her skulle komme, det var jo... Ja, Filippa er litt bekymret for hvordan skulle det bli, og nå er plutselig han er pappaen, men han er ikke pappaen vår, og skal vi bli mer glad i han? Men så er vi flinke til å snakke om ting i vår familie, og vi har følelsene litt utenpå huden hele gjengen, så det er liksom ingen lurer på noe hjemme hos oss da. Vi vet hvor vi har hverandre, og har snakket oss gjennom dette og forberedt oss så godt vi kan. Så det føles veldig naturlig, og ting faller veldig på plass. Og nå har dere jo da 3 barn, da. Mm. Og da er det kanskje... Jeg vet det er helt feil å si sånt 2 måneder etter en fødsel. Men jeg tipper at du i hvert fall har tenkt tanken at nå er vi kanskje mange nok, eller? Ja, så jeg er 100% ferdig nå. Jeg vet ikke om Morten er det, men... Jeg skal ikke føre noen flere unge, i hvert fall. Jeg skal ikke ta opp det temaet en gang med. Det skal nok være klart. Men dette navnet Milano Lu, hvor kom det fra? Det er litt tilfeldig, egentlig. Vi måtte ha noe som var bra både på italiensk, på norsk, og også på sunnmørsdialekt, som har en sånn egen klang, egentlig. Så da endte vi på Milano Lu. Det er vi kjempefornøyde med. Ja, kjempefint navn. Han har ikke begynt å spise eplemuffins ennå. Ikke helt. Ikke de der gode kanelbollene du lager heller. Nei. Nei. Men han kjenner sikkert duften. Jeg vil tro det. Her han sitter så mett og god. Fått litt sånn påfyll underveis. Du, Milano Lu, det var jo kjempebra.